Her ligger jeg. Jeg trodde jeg skulle få se stjerne. Vel, det blir spennende om jeg faktisk får se dem, fordi i natt så skal jeg sove i min uferdige van for første gang. Jeg tar dere med på min ufiltrerte hverdag, små øyeblikk, og hele pakken. Så la oss egentlig bare sette i gang med dagens video. I don't want a love for Christmas. Okay, folkens, det er 1. desember. Det betyr, it's the first time. Det er faktisk greit for meg å begynne å nynne litt på julesanger. Men, samtidig, så var det Halloween i går. Og sånn tilbrakte jeg min Halloween. Okay. Jeg sitter i mørket, selv om det ikke ser ut som det er mørkt her. Jeg har i hele huset, så er det én lampe. Fordi, we forgot to buy candy. Så hvis dere ser, så har jeg gardinen igjen, og hele huset er også helt stengt. Og hele gjengen gidder ikke å dra ned på butikken. Så beklager til de som kom hit skulle ha godteri. You got nothing, så er chillig jeg. På Halloween, og jeg har heller brukt tiden min på å finne fram juledekslene. Gleder meg til at Mariah Carey skal synge It's time. Da er det lov å offisielt glede seg til jul. Som du kan høre, så er stemmen min litt rusten, men den har vært verre. Den var mye verre i går, tidlig i hvert fall. Men nå skal jeg bare stelle meg. Jeg har vært på trening, og nå skal jeg stelle meg, og så skal jeg på jobb. Jeg skal ikke jobbe sånn sett at jeg liksom skal ta imot kunder, men jeg skal dekorere til Halloween-arrangementet som skal være der i morgen. Jeg skal først bare stelle meg og få håret mitt riktig i hvert fall. Jeg vet ikke om du hører det, men det er som, bare forresten folk, det er storm ute. Det er storm ute når jeg skal gå etterpå, så kommer jeg sikkert å fly vekk. Altså, jeg tuller ikke når jeg sier den der har blåst vekk fra verandaen og ut dit. And I'm not going to push den der opp. Jeg kommer ikke til å sette den tilbake på plass. Ok, vi er klar. Det blåser. Så jeg vurderer å faktisk bruke boblejakke, bare fordi jeg vet at vindjakke skal være vindtett. Men jeg skal opp og sjekke gradene. I already gone. Storm. Her er preppa 8-posene til Halloween. Det er blant annet litt sånn Halloween-gresskar, og noe kjørvemynter, og litt sånn gummy zone-burgere. Jeg husker ikke hva mer som var oppi. På toppen der ligger Halloween-pynten. Found a real Batman costume. Se på det her. It's sick. Hengt opp noen ting, men vi har masse freeze-dried candy. Vi har fått nytt. Wild berries og en Laffy Taffy som allerede er innpakket, så det er mye digg freeze-dried. Det er noe med det å pynte til Halloween når det er november, det er litt rart. Ja, mamma og pappa stikker på hytta, og jeg skal nå se på TV på Norske Talenter. Fordi jeg elsker Norske Talenter, jeg synes det er en underholdende, og beklager for denne vraka stemmen i dag. Det er ikke noe gøy å høre på meg snakke, det er ikke noe behagelig å høre på meg snakke i dag. Men det er egentlig veldig deilig at Dennis er ute på trening, mamma og pappa er på hytta. Jeg har bare sittet i helt stillhet og hørt på det her. Klokka lager en lyd, liksom. Det gjør kjøleskapet også. Ja, nei, nå skal vi se på Norske Talenter, så... Tror du jeg gidder å lese en hel bunke med hvordan denne dieselvarmer-greia skal funke? Vet ikke jeg. Så jeg bare søkte på ChatGPT, jeg bare tok bilder av forsiden. Så håper jeg på at den kan hjelpe meg med denne greia her. Så en liten update da på hva som har skjedd med bilen. Fordi jeg og pappa, vi har
prøvd, eller pappa, i hvert fall begynte på sengeramma, og han sier at jeg heller burde kjøpe en sånn ferdig IKEA-seng, et eller annet, som jeg ikke skjønte noe på, som var 10 cm lengre. Jeg er fortsatt ikke in for that. Jeg har egentlig ikke lyst til å ha en seng som er 10 cm lengre. Han mener at det ikke har noe å si. Jeg mener det har noe å si. 10 cm har mye å si i en bil. Og så har vi liksom forskjellige jobbtider, fordi pappa jobber fra tidlig til 4, mens jeg begynner klokka 3 og jobber sent, så vi får liksom aldri matcha tidene. Det er derfor det tar litt tid. Jeg dro ut for å få luft i hodet, og jeg bestemte meg for at, vet du hva? Jeg bare tar og sover i bilen i natt. Den er ikke ferdig i det hele tatt. Men jeg tror jeg kommer til å bli fortere ferdig om jeg bare er der en natt og bare får oppleve bitte litt den friheten av bare sove der, liksom. Så bare se på liksom alt av ting jeg har. Det er helt sjukt. Sette kamera med i sekken og batteri. Skal vi se her. Jeg måtte ta med saksofonen fordi jeg skal finne et sted, så jeg har lyst til å bare prøve å spille litt. En liten sekk vann. To papir om jeg trenger det. Vi skal bare være en kort døgn, så det kommer til å gå ganske greit. Og så er ikke den senga optimalt. Den er helt feil madrass og alt. So let's go somewhere, I guess. Here we go! Bare stoppe her. Ikke at jeg skal sove her, men fordi det var sånn, nå begynner liksom den himmelen å falle fra. Den var helt rosa i sted, og det her er det siste jeg får. Så vi får gå tilbake til bilen og sette oss inn, men det kan hende jeg blir her. Jeg vet ikke om jeg blir her, men det var veldig, veldig fint og rolig akkurat nå. I think I found my spot. Så her er senga. Og rett ut her. Så står det et skilt hvor det står privat, men jeg vet ikke om det betyr at det her er privat. Men uansett, rett ut, så har vi det her. How nice isn't this? Kan dere høre vinden? Her ligger jeg, currently. Jeg bare hører på podcast. Og jeg trodde jeg skulle få se stjernene. Hvorfor får jeg ikke se stjernene? Det er helt klissmørt ute, og det er åpen himmel. Hvorfor kan ikke jeg se stjernene? Ja, ja. Good morning! Og hva skjedde? Hva skjedde med den natta? Hvor jeg ikke filmet noe resten av filmen. Resten av videoen. Jeg spilte litt saksofon, because I can actually play saksofon. Jeg hørte på podcast hele veien. Jeg bare lå i senga og bare hørte på podcast. Og så kjørte jeg tidlig om morgenen, og kjørte tilbake. Det var litt ubehagelig å ligge i den senga, for den hadde ikke sengegreier, så jeg endte opp med å synke litt ned mellom to stenger, selv med madrass. I dag så har det som har vært på hodet mitt i dag, er å prøve å romantisere livet mitt mest mulig. Så jeg har spilt jazzmusikk, sånn. Så jeg vasket bordet og rydda litt rann. Og så vil jeg si til alle dere ute der, som har lyst. Det var noe jeg har tenkt på i det siste. Du har sikkert tenkt på om liksom, du skulle ønske at du var som den personen. Kanskje du ser opp til en. Kanskje noen ser opp til meg liksom, og tenker, du skulle ønske det var meg. Men så er det sånn, jeg synes det er så kjipt, fordi man legger kun ut, husk på Instagram, husk på TikTok, man legger kun ut når livet sitt er på det beste. Når livet sitt er on the peak, eller når det skjer noe på dagen. Ellers så sitter man det meste, sånn som jeg gjør nå, bare sitter sånn her. Og egentlig ikke gjør så mye, altså skulle folk fulgt med meg på hele livet mitt, så hadde jo det vært ganske kjedelig, vil jeg trodde, sånn sett. I forhold til kanskje det dere ser, for dere ser det som er gøy, dere ser ikke det som bare er kjipt. Ikke vær forsiktig med å stalke personer sitt liv, og på en måte ønske det de har, fordi
de har det ikke sånn. Og hvis de får deg til å føle deg dårlig, så stopp på ekte. Hvis jeg får deg på en måte til å føle at du ikke har et bra nok liv, så vil jeg ikke fulgt med på meg selv heller. Jeg bare sier sånn, på ekte liksom, følg ikke folk som får deg på noe som helst måte til å føle at livet ditt ikke er bra nok. Ja, fordi du har et fantastisk liv. Oi, så nå har jeg funnet denne toppen her på Cubus. Jeg likte armen på den. Jeg ville helst ha den i sort, men den blir veldig lang i armene hvis jeg har den i denne størrelsen. Så da tar jeg den heller bare i gråfargen, så får det være jeg har veldig mye sort, så kanskje få et grått plagg da. Så for meg er det veldig viktig at jeg kan bruke den i flere år i frem i tid. Og den her er jo øko. Jeg kjenner på kvaliteten også at det her kommer til å vare. Men veldig viktig for meg at jeg kan bruke den flere år frem. Skal du ha noe på butikken? Ja. Fikk et vennskap for evig vi to. Forever friendship, ikke sant, pussin? Jo. Veldig kaldt. Og jeg trodde den hadde tinet ganske mye, for jeg brukte lang tid igjen. Og nå skal jeg sette på en julefilm, I guess. 60% til en side kan du få start. Du får som normalt startbonus på 40%. Ja. Men du må gå gjennom det her. Nå er jeg bestilt fra If-forsikring. Åh, oh, Jesus. Nå ser jeg på Narnia. Jeg skjønner virkelig ikke hvordan de klarer å lage Narnia sånn. Altså sånn. Jeg har sett på Narnia sikkert sånn 10 ganger, og jeg blir så sjokkert over hvor bra. Altså bare sånn, kanskje til og med når jeg blir eldre, så blir jeg bare enda mer sjokkert over en fantasi. Hvordan de har kommet på det. Det er helt crazy. Jeg har lyst til å leve sånn. Jeg skal fortsette å se på Narnia. Nå skal jeg legge meg inn. Natti. God morgen, og se på meg hvor stilig jeg ser ut. Jeg har ikke hatt i hårruller på flere måneder. Jeg tror ikke det her kommer til å funke heller. Jeg bare tok det inn rett før jeg skal bare stelle meg litt. Men det er jobb i dag. Så jeg skal på jobb. Og jeg fikk også melding. Jeg våknet på melding hvor mamma skrev ønskeliste, tror jeg det var det hun sa. At hun ønsker en ønskeliste til jul. Hva ønsker dere til jul? Og der har jeg mitt tips, for jeg har laget en ønskeliste som jeg har hatt. Ja, den endte opp på buksa, ja, det var jo. Jeg har hatt en ønskeliste fra i fjor. Den bruker jeg også i år, fordi jeg er mye av det. Og hvis jeg ikke ønsker meg det som jeg ønsket meg fra i fjor, på en måte, hvis det var noe jeg ikke fikk, eller noe sånt,
så tenker jeg at hvis jeg ikke ønsker meg det nå, så burde jeg være litt forsiktig med det, for da betyr det at det var et dårlig ønske. Jeg skal i hvert fall sende mamma en ønskeliste. Jeg kommer til å ønske meg ting jeg bruker hver dag. Prøv å tenke, hva er det du bruker hver dag? Hvis man hele tiden skal ønske seg nye ting, så kommer man aldri til å bli lykkelig, for det kommer alltid til å finnes noe nyere og noe bedre, som du kommer til å ønske deg etter du har for eksempel fått den nyeste, kuleste boblejakka. Det kommer til å komme en kulere boblejakke snart. Her vil jeg bare oppfordre alle til å trykke på den abonner-knappen. Jeg prøver å få 20.000. Tusen takk. Det er helt gratis. Så har man til å ha kasser oppi der. Au. Ok, så nå har vi kommet sånn at her er sengeramma, og så kan man, skal jeg ha et eller annet håndtak eller noe her, sånn at du kan løfte den opp. Og der kan du ha sånne esker til å ha ting oppi. Så har vi kjøleskap der. Bordplate her til å ha kjøkken. Vi skal ha vask. Vask skal være en plass her, tror jeg. Så det var i hvert fall en liten oppdatering på hvordan bilen ser ut. Den er ikke helt ferdig, selvfølgelig. Den er absolutt ikke ferdig, men vi fikk fiksa rammesenga. Og det ble som jeg ville. Jeg ville ikke at den skulle bygge sånn, eller ha sånn IKEA-seng. Så nå skal vi finne en vask. Vi skal også finne sånn luftgreier til å ha luft inne i sånn ventil. Og så har vi kanskje et solcellepanel jeg kan få brukt til å ha i bilen, eller ha oppå bilen. På hytta, hvis ikke det er for stort, det vet vi ikke enda. Så vi skal kjøre opp og se om det passer, for det hadde vært veldig greit. Så sparer jeg litt penger der også. Nei, så jeg tenker bare å avslutte dagens video her uansett, fordi nå skal jeg dra på jobb igjen. Dagens shouta, den går til Malin. Tusen takk for at du har fulgt med på dagens videoene generelt, og har trykket på abonner og like. Det setter jeg kjempestor pris på. Ikke glem å trykke på abonner og like, og skriv navnet ditt under hvis du ønsker å være med i neste video. Så ses vi forhåpentligvis da. Adjø!